tirsdag, og i dag så får jeg besøk av mamma. Hun skal sove her, men hun kommer ikke før litt senere i kveld, for at hun hadde et møte på jobben og sånn. Så vi skal ha lasagne til middag, så jeg har tatt opp kjøttdeig fra fryseren, og jeg har tatt opp ost. Og så må jeg bare sjekke, for jeg vet at jeg tror jeg har fetaost som vi kan ha ved siden av. Jeg tror jeg har noen tomater vi kan ha ved siden av. Vi har løk vi kan ha ved siden av. Kanskje jeg går bort i butikken og kjøper avokado som vi kan ha til. Jeg må også få redigert videoene som skal ut den uka her. Jeg tenkte jeg skulle prøve å få redigert begge to i dag. Den ene må jeg redigere, for den skal jo tross alt ut ut i morgen. Men jeg tenkte jeg skulle prøve å få redigert fredagsvideoen også, så er jeg ferdig med videoene som skal ut denne uka her. Så det er liksom den eneste jeg vet jeg må få gjort i dag, er å ta oss og redigere video. Så får vi se hva annet jeg finner på frem til mamma kommer. Påskeliljene jeg fikk av mamma har virkelig begynt å blomstre. Det er sånn merkelig, for den blomstrer så sykt fort. Hvertfall de to første blomstene kom. Jeg vet ikke, jeg hadde på følelsen at jeg tittet bort på blomsten, og så var de ikke der. Og så neste gang jeg tittet bort, så var de der. Samme gjelder egentlig den der. Og mamma sa det samme om de hun har hjemme. Men det er utrolig fine blomster. God morgen! Klokka er litt over 8. Og har heldigvis sovet bedre i natt. Det er jeg veldig glad for å være helt ærlig. Det var veldig deilig. Så nå driver jeg bare å gjøre meg i stand for dagen. Så nå driver Petter og Mikkel og leker på soverommet, hører jeg. Så ja, planen i dag er at den ene bilen skal på EU-kontroll, så jeg skal være her hjemme mens Mikkel er i barnehagen. Skal ikke til Pia i dag, men skal kjøre mamma til Pia senere i dag da. Så det blir koselig. Til middag da, så skal vi ha kjøttkaker. Så jeg må kjøpe poteter etter at jeg har kjørt Mikkel i barnehagen, som er innom butikken. Så har jeg skrevet opp en liten handleliste på telefonen min. Så skal jeg få ordnet det. Og til, nei, vi skal ikke ha kjøttkaker til middag i dag. Vi skal ha kjøttkaker til middag i morgen. I dag så skal vi ha, jeg skal prøve å lage en slags sånn lasagne-suppe. Så jeg må kjøpe et par ting til da. Så gleder meg til å teste en oppskrift. Jeg ser det for meg i ansiktet. Jeg ser det for meg i hodet hvordan han skal være. Men så får vi se da, om det er sånn han blir. Vi får se. Har fått skrevet litt hva jeg skal få gjort i dag. Jeg har også tenkt å begynne å lese en ny bok. Jeg har bare ikke helt bestemt meg hvilken bok jeg skal begynne å lese. Denne uka her så er det Tara og Darcy som sitter og ser på alt jeg skal gjøre, tydeligvis. Og jeg har fått skrevet opp litt resten av uka. I morgen skal jeg gå tur med Lise, kanskje en annen venn av henne også. Men jeg vet i hvert fall at jeg skal gå tur med Lise på kvelden. Jeg lurer også på om jeg skal gå ut og ta meg en liten gåtur i dag. Fant ut at jeg hadde lyst til å lese Blood Flowers av Jay McGuinness, som jeg kjøpte meg i London. Jeg prøver å få lest de bøkene jeg kjøpte meg i London, sånn litt sånn med faste mellomrom. Og den her har jeg vært veldig spent på, så jeg gleder meg til å lese den. Hvis dere har lyst til å se hva den handler om, så kan dere trykke på pause. Har
redigert litt grann av videoen, men jeg fant ut det at jeg skulle gå denne turen min da, nå på morgenen. Jeg har tatt med meg boka ut, for jeg tenkte det at kanskje jeg kan sette meg og lese litt grann. Men det må jeg nesten vente litt grann og se, for det kan hende det blir litt veldig kaldt. Spesielt siden der jeg sitter er jo nede ved vann, og der har det med å blåse litt ekstra. Men jeg kler på meg, og så ser vi om vi kanskje kan få til det. Jeg lurer på om jeg skal gå innom glassverket og kjøpe en kaffe. Så jeg har tatt med meg vottene mine, som jeg er så utrolig glad i, som vi fikk tilsendt fra en av dere. De er bare nydelige. Så jeg har tatt med meg nettet mitt med bok, og jeg har også tatt med meg sitteunderlag. For en ting er sikkert, jeg kan ikke sette meg ned og liksom skulle sitte og lese ute nå hvis ikke jeg har med meg sitteunderlag, for jeg må ha noe. Jeg kan ikke sitte rett på benken i hvert fall. Det her er det jeg tenkte å kjøpe inn til lasagnesuppa i dag. Revet mozzarella, for jeg vil ha litt ost oppi der, for lasagne har jo ost. Spinat. Og så var jeg innom Spar, og de har 10 kroners marken nå, så det var 10 kroner for hakka tomater med basilikum og oregano. Jeg hadde noen sånne her allerede, men så tenkte jeg, jeg har lyst til å kjøpe sånn som er ferdig tilsatt litt smak. Så da har jeg det, og så skal jeg også enten ha kjøttdeig eller noen sånne små kjøttboller som vi har. Skal snakke litt med Petter og høre hva han har lyst på. Skal jeg bruke den pastaen her, den er kjøpt i Sverige. Og så synes jeg synes liksom den pastaen her kan minne om liksom små pastaplater. Så var sånn jeg kom opp med en idé når jeg så den pastaen her, og så var sånn, lasagnesuppe. Så det tror jeg har troa på at det her blir bra. Hjemme igjen. Det var veldig deilig. Det blåste faktisk ikke noe særlig i det hele tatt. Noe som bomma på knaggen, eller? Det var liksom ikke kaldt i det hele tatt. Det eneste var liksom at jeg måtte ha på meg vottene, for det var kaldt på hendene. Men bortsett fra det så var det kjempedeilig å sitte her. Jeg fikk ikke lest så mye, fordi at jeg ble litt sånn opptatt av å bare sitte og tenke og se rundt meg, men jeg tror jeg satt der nede en halvtimes tid. Så det kan se ut som jeg nå kan begynne med turene mine ned til vannet igjen. Jeg må selvfølgelig se an om det blåser og sånne ting, men det var skikkelig deilig. Det er også ikke det beste lyset når jeg vlogger akkurat her. Det står liksom inne i garderobedelen. Klokka er 10:30, og jeg er ferdig med å redigere videoen som skal ut i morgen, så den driver bare og lagrer seg nå. Og så må jeg redigere fredagsvideoen, og så skal jeg se om jeg får lest litt. Jeg har fått ryddet bort noen håndklær som var rent. Jeg har fått satt på tørketrommelen, som dere så. Jeg har fått tatt en del diamond painting på bildet mitt. Jeg er ikke helt ferdig, men jeg begynner å nærme meg. Og så nå skal jeg begynne å lage suppa. Jeg prøver liksom å, jeg har en plan oppi hodet mitt, men jeg har jo ikke noe oppskrift å gå etter. Så ja, jeg hadde også, tror jeg, har brukt de der kjøttbollene jeg tenkte på, for jeg finner dem ikke i hvert fall. Så det ble kjøttdeig. Så jeg skal starte med jeg skal starte med å kutte opp litt av grønnsakene og sånt som vi skal bruke. Og så får vi se hvordan vi har tenkt å gjøre det her.
Jeg får kutte opp grønnsakene først i hvert fall. Så er alt klart når jeg skal begynne å lage maten. Har lagt frem det jeg trenger. Jeg skal bruke litt av den kjøttdeigen, resten skal fryses ned. Så har jeg 4 gulrøtter. Jeg har litt sånn oksefondkopper. Jeg har tatt frem 2, men jeg vet ikke om jeg trenger 2. Så skal vi ha litt mozzarella som jeg eventuelt viser i sted. Jeg har tatt frem 2,5 løk, men den her er jo ganske liten, så jeg ser på det som 2 løk. Så har jeg hakket tomatene. Jeg skal ha litt krem fraiche oppi. Spinat, og så pastaen, og så litt krydder. Alt det her skal ikke oppi på en gang, det skal jo oppi litt sånn, litt etter litt. Men, ja. Vi tar i hvert fall ordne grønnsakene først da. Dette er kanskje litt kjedelig å tipse om, men jeg tipser deg likevel. Hvis dere trenger tips til en god sånn grønnsaksgriller, så er det den fra Oxo. Jeg tror jeg har kjøpt den på Kitchen. Jeg ga til og med en til Pia til jul et år, fordi at jeg var så misfornøyd med de grønnsaksgrillene hun hadde. Og den her er altså så utrolig bra. Se her nå. Veldig bra. Det så dere sikkert ikke det hele tatt, men greit nok. Så det har vært ganske deilig i dag å tatt det litt med ro. Fikk jo, som jeg nevnte i sted, fikk jo god del bedre søvn i natt. Jeg har tydeligvis drømt noe veldig, for jeg mener at jeg våkna 2 av at Mikkel satt oppreist i senga. Men jeg har jo ikke måttet gå inn til den eller sånne ting, så jeg tror jeg har drømt. Og jeg tenker, da er det jo ikke lett å få... Det er jo ikke lett å få... hva skal jeg si? Det er jo ikke lett å få liksom god, uforstyrret søvn når jeg klarer å innbilde meg at han er våken. Liksom. Det er jo slitsomt. Men sånn er det. Når jeg kutter opp gulrøttene nå, så tar jeg dem i ganske små biter. Det er jo... Mikkel skal jo ha det her han også, så... Så synes jeg det er greit å kutte dem. Da tar jeg liksom og deler gulrota i 2, og så deler jeg den på 2 igjen, og så kutter jeg den i biter. Så jeg liksom delte den i 4 her da, og så i biter. Så da tar det ikke så lang tid å koke den heller, tenker jeg. Og det er jo bra. Da blir det liksom cirka sånne biter da. Det synes jeg er fint. Jeg har begynt å brune litt kjøttdeig i kjelen her. Det her er nesten nå gjennomstekt, så da har jeg oppi løk og gulrot. Og så skal det få, ja, si 5 minutter da, med å steke sammen. Nå har jeg hatt oppi en sånn fondkopp. Jeg har hatt oppi 2 bokser med hakket tomater. Jeg har hatt oppi salt og pepper. Kommer til å måtte ha ganske mye vann oppi her også, for jeg skal koke pastaen oppi her. Så, jeg gjør klar ganske mye vann her. Det var cirka 0,5 liter vann, tenker jeg. Sånn. Tror jeg. Litt redd for at det skal bli for lite tomater oppi her. Ok, jeg har oppi sånn til med vann, og så tror jeg jeg skal finne fram en vanlig med hakket tomater også, før jeg har oppi pastaen. Så lar jeg det her koke opp først. Nå har jeg hatt oppi en pose med babyspinat også. Jeg tok også og fjernet stilkene, og så har jeg liksom kuttet de oppi litt. Så bare gikk jeg av med kniven og kuttet opp i strimler og biter og sånn. Litt sånn grovhakka. Det tar jo ikke noe tid. Og så skal jeg røre inn 3 spiseskjer med crème fraîche, kanskje. Sånn ble suppa senus ut av. Så nå er jeg fornøyd. Det har smakt. Jeg synes den er god. Nå tar jeg opp i en neve med revet mozzarella. Og så tenkte jeg at jeg strøver litt rett før vi serverer den også.
Suppa er ferdig. Vi hadde oppe litt mer salt og litt mer pepper og litt grann oregano, bare for å få fram, fordi creme fraichen døyva noen av de smakene. Men nå er den veldig bra. Nå står den bare og holdes varm på ommen, frem til jeg har fått hentet Mikkel, og vi skal spise middag. Så da kjører vi og henter småen. Det er ikke lenge til mamma kommer. Hun har... bare synes jeg så en bil, men det var ikke... Gud sin. Hun lurte på om vi kunne ha spaghetti og kjøttdeig til middag i dag i stedet for lasagne. Og det er jo helt greit det. Jeg har ikke noe imot det. Så da er det ikke så veldig mye å lage sånn sett. Og så bare lager jeg lasagne til middag i morgen i stedet. Og så kan jeg fryse ned resten av lasagnen i porsjonsbiter, sånn at jeg kan ta opp senere. Men da må jeg bare få satt på litt spaghetti og stekt kjøttdeigen, og så skal jeg se om jeg har en pastasaus. Og det hadde jeg. Hvitløk og urter passer bra. Klokka er straks 7:30, og jeg skal kjøre mamma til Pia, men jeg har fått satt på oppvaskmaskinen, jeg har badet Mikkel, jeg har ryddet opp i kjøkkenet, så Petter legger Mikkel i dag. Pleier som regel å gjøre det sammen, holdt jeg på å si, sånn. Ja. Så nå står jeg utenfor hos mamma. Det er veldig mørkt her, så hvem vet om hun er hjemme. Men jeg får sende henne en melding. Altså, det er ikke det at jeg henter henne sånn uten å vite at hun er her, men for hun skulle på et møte som varte til 7:00, så jeg regner jo med at hun har kommet tilbake, men jeg er ikke helt sikker. Så jeg sender henne en melding og sier at jeg er her hvis hun er klar, så får hun komme når hun er klar. Guro reiser hjem, og med det så sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Sunniva har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Vup, vup! Holdt på å glemme en bursdag vi hadde fått her. Så Sunniva, gratulerer så mye med dagen. Vup, vup! Og da skal jeg lese en beskjed. Gratulerer med dagen til kjære Sunniva min. Håper du får en kjempefin dag i Kasakhstan med karaoke, hest og epler. Trist at vi ikke kan feire sammen i dag, men vi får ta det igjen når du kommer hjem. Elsker deg og savner deg. Klemme fra Kaja.